lage en sub i stedet for deg. Let fra posisjon I. Etter det kolon. Og returner. Verdi. Ja. Ok. Ok, forsøker vi på noe her da. Jeg går i en evig løkke gjennom den teksten. Så kaller jeg fin kode. Let etter koden D kolon fra posisjon I den stringen. Returner diagnosen. Det som står mellom D kolon og semikolon. Gjør det her til den verdien I blir større enn lengden på det tekstfeltet. Den der må altså returnere en ny verdi på I. La oss forsøke å lage denne der. Det er en sub. Og det er en private. Ok. Nesten alltid har vi hatt byval. Det betyr en inngående verdi. Men her skal jeg ha en utgående verdi. Derfor kaller jeg bare ref. Denne der koden, den er en inngående verdi. Da blir det byval. Jeg skal fortelle etter hva som egentlig skjer. Kode S string. Og den verdien skal vi returnere ut. Det blir en ref-verdi. Verdi S-string. Ha. Nå blir det spennende. Det vi skal gjøre nå, vi skal lete fra verdien I. Jeg tror vi skal kalle den start her. Vi skal... nei. Nei, vi kan kalle den I. For P lik... fra med kode I til lengden på denne her tekstjournal. If mid av tekstjournal komma P komma 2 er lik kode den fant koden I posisjon P. Finn slutt. Okay. For n lik p pluss 2 skipper det kolon til lengden på den her tekstjournal if mid tekstjournal komma fra n og 2 er lik ja, faen nå. Hvis vi finner en kode, men det kan være d-kolon og r-kolon.
Vi får bare ta og skrive D kolon. Eller hva har skjedd da? Jo, vi har funnet en feil. Nå leter vi, sant? Her fant vi den koden som er oppgitt, D-kolon for eksempel. Nå leter vi til vi skal finne et semikolon, men da fant vi altså en ny kode. Det betyr at den mangler semikolon. Feilmelding. D-kolon. Du kunne selvfølgelig pynte på denne her. Og så sier vi at I er lik, naja, vi kan sette I til en veldig høy verdi. Litt for høy der. Og så ser vi exit sub. Da returnerer vi tilbake igjen med den verdien der, satt til en veldig høy verdi, og der må vi reagere på når vi kommer tilbake. Da går vi her, den er større enn lengden på journalen, altså hopper vi ut. Og feilmelding har vi allerede gitt. Så det der er at vi finner noe vi ikke skal finne. Men hvis det vi helst vil finne, det er den her semikolon. Vi kan ta til en else. Else if mid tekstjournal, komma, vi leter nå med n, er lik semikolon den. Og da er verdi lik mid. Hvor fant vi koden i posisjon P pluss 2? Tekstjournal først. Da har vi posisjon P, den er D-en. Legger vi til 2, så kommer vi like bak kolonnet. Det er starten på diagnosen. Og da har vi funnet starten. Og hvor lang skal denne her være? Jo, vi har funnet N minus P. Minus 2. Tipper jeg. Og hva skal den I-en må være? Jo, I-en skal være da lik N pluss 1. Vi skipper semikolonene og leter bak semikolonene videre. Exit sub. Hvis vi kommer hit, da har vi ikke funnet semikolonene. Og I er lik 1, 2, 3, 4, 9-tall. Kommer vi hit, så fant vi ingen kode. Og vi sier at verdi er lik blank, og I er lik 1, 2, 3, 4. Vi skal kjøre det her etterpå. Vi må deklarere variablene. Dim ps integer ns integer. Og her må vi deklarere
dim i s integer. Og her må vi da si at tekstdiagnoser er lik tekstdiagnoser pluss verdi. Og skal vi ha noe en new line? Nei, og verdi selvfølgelig. Og vb new line, den er verdi. Og da har vi gjort diagnoser. Og vi må sette tekstdiagnoser til blank. Og så gjør vi det samme for resepter. For vi håper at dette virker. Og tekstresepter har kode R kolon. Ja. Ok, hva har jeg tenkt å gjøre her da? Min tanke er, gå en evig loop, let etter diagnosekoder. Hvis du finner en diagnosekode og et tilhørende semikolon, returner verdien i den verdien der. Jeg skal altså en verdi tilbake igjen. Derfor deklareres den som byref. Dette inngående verdi, let fra verdien i. Hva skal jeg få tilbake igjen? Jo, enten 999, fantes ikke, eller en verdi som er pekeren bak semikolon. Så vi kan lete videre. Går vi opp igjen i en evig loop og leter, inntil vi kommer til slutten, eller vi ikke finner flere igjen. Da hopper vi ut her. Samme med reseptene. Den verdien i her, som er en sånn startverdi, start med verdi 1, den er en ref-verdi. Det er en inngående verdi, men også en utgående verdi. Ja, det blir spennende å se om det her virker da. Ja, jeg skriver de her feil hver gang, ikke? Ok. Det mangler tilhørende semikolon, altså får vi en feilmelding vi ikke skal ha. La oss se på hvorfor den skjer. Da kjører vi i debuggingsmodus med en veldig grei måte å gjøre på. Ja, nå blir ikke noe after update. Jeg får bare skrive noe tull her. Der. I lik 1, det kolon verdi. Gå fra 1 til 106. Ja, en liten ting. Jeg leter etter to tegn frem. Jeg bør skrive minus 1 der.
For ellers hvis jeg står på det siste tegnet og leter etter det kolon, så henviser jeg til det tegnet utenfor det siste, og da blir det feil. Vi ser. Nei, ingen kode her. Vi leter nå. P er nå blitt lik 5. Og det er langt ut. Skal vi se, vi kan stoppe den der vi. Da er P blitt lik 50. Der. Denne der er det kolon vi har der. Da går vi fra N lik 52. Og hvis vi finner en ny D-kolon, eller en R-kolon, så er det feil, men det finner vi ikke. Bare forkjøles vi, skal ikke vi skrive? Så vi... Vi må jo finne en semikolon her. Kommer nå. Den skal finne snart nå, ja. Vent, jeg må kanskje skrive 0,1 der. Jeg bør finne noe. Nei. Ok, vi kjører en gang til da. Så jeg håper at det er jeg som har... Ja, ja. Ha. Det er litt rart. Jeg har gjort en feil før. Du må skrive 0,1. Det er veldig rart, for du skulle tro at det var default. Men det er ikke det. Så det var feil. Men vi ser at det virket det. Forkjølelse og hjerteflimmer har blitt hevet over hit. La oss ikke finne reseptene nå, da. Vi ser på hvorfor. Og vent litt. Nå har jeg en viss følelse at han går i en evig løkke. Pop, pop, pop. Kontroll alt. Gjorde ikke det. Se. Bare sjekker kodene rett. Åja, når han låser... Det er jeg som glemte at jeg sa på en sperre. Virker som bare det. Har ni blankt der? Ja da. Ok, hva gjorde jeg? Ja, vi har et minutt til å forklare. Vi kan si litt mer om det her i morgen tidlig. Men, jeg går en evig løkke derfra til dit. Hver gang så leter jeg etter en kode
første gang det kolon fra posisjon 1. Hvis ikke jeg finner det kolon, så returneres 9999. Og siden 999 er større enn lengden på journalen, så hopper jeg ut. Hvis jeg finner det kolon, så leter han frem til semikolon, og det som står mellom det kolon og semikolon, det blir returnert i verdi. Og det legger jeg inn her. En ny diagnose. Hvis jeg glemt et semikolon, og la oss teste den før vi gir oss. Nå finner han feil, jo nå kommer til en ny D-kolon. D-kolon mangler tilhørende semikolon, sier han. Det er ikke en god feilmening, for du vet ikke hvilken, men shit, det får legen finne ut av. Så tilbake til koden. Hvis han finner det kolon uten å finne et semikolon, det er to mulige feilsituasjoner. Det ene er at han finner en ny det kolon eller r-kolon, en ny kode før han finner semikolon, som det var i det tilfellet her. Det andre er at vi går utover slutten av filen. Da returerer han 9999, skriver han feilmelding, returerer 999 og hopper ut her. Vi kan sjekke den siste før vi gir oss i dag. Hva hvis den der semikolon mangler for r-kolon? Så han tok den opp. Men nå fikk ikke vi syrtrekket med. Upps. Det er en feil. Hvis jeg skriver, da får han med syrtrekket. Vi må finne ut hvorfor han ikke leter lenge nok der. Vi ser verdi, finn kode. Han skal i er lik n pluss 1. Ja. Jeg tror vi skal bruke den der koden vår i stedet for deg. Ha. Da virker det. Altså problemet var at hvis jeg hadde bare semikolon på slutten her, fikk han ikke til det heller. Pokker ta. Vi ser. Ja, men vi måtte endre der. Hvor dum jeg er. Fordi at jeg, altså poenget var at jeg la på 1 for å skippe semikolonet, og da ble han lengre. Men den her, nå virker det som en drøm. Da kom syrtrekket med. Så nå er det slik at hvis vi returnerer denne 999-koden, da har vi enten ikke funnet noe eller funnet noe med feil, og da hopper vi ut. Ellers legger vi. Så vi ser at, men for å få til det her, så må man ha tungen beint i munnen, og må man klare å håndtere tekster. Men vi ser vi har kun brukt en eneste verdi, den mid-funksjonen. Det er bare den vi har brukt. Ja? Jeg forstår ikke helt hvorfor du ikke bruker funksjonen i stedet for bare sum. Ja, det er også et veldig godt spørsmål. Du må bare fortsette å stille sånne fornuftige spørsmål. Jeg begynte med å tenke en funksjon, men en funksjon kan returnere den en verdi. Og hva er problemet her? Jeg skal returnere to verdier. Jeg skal returnere denne der diagnosen eller resepten, medisinen, men jeg skal også returnere hvor vi skal fortsette ifra.
Og jeg kunne laget en funksjon som returnerte den som funksjonsverdi og den som en parameter, men det er litt grisete. Vanligvis når du har en funksjon, tar han inn parametre og returnerer en verdi. Men her skal jeg returnere to verdier, og da synes jeg det er mer renslig å bruke sub. Men du kunne brukt funksjon. Den er veldig viktig, for den, hvis jeg ikke returnerte den, så vil han jo gå om igjen og finne samme diagnosen hver bit i gang. Men den blir returnert tilbake igjen, så jeg starter bare med å si at i lik 1, så leter han inn verdien her, så blir den returnert tilbake igjen, og hvis den er 999, hopper vi ut, men hvis den er noe annet, så leter vi videre fra den posisjonen. Så hvis dere kjører det programmet her, så vil dere se at i første gangen, hvis vi tar det eksempelet vi har her da, hvis vi bruker, første gangen vil i være 1. Men da finner vi det kolon her, og hva vil i være? Den som peker på den blanke her etter, det er den i vi får returnert. Vi fant en diagnose, her er verdien, verdien er forkjølelse, ny i står her, og så leter vi videre herfra og finner en ny diagnose der. Vi finner semikolon der, neste i som returneres er den der. Da finnes det ikke noe mer diagnoser her, så vi returnerer, kommer til slutten og returnerer 9999, og det betyr at vi hopper ut. R-en starter å lete på ilik 1, leter og leter, finner han der, finner semikolon der, returnerer en ny i-verdi der. Finner en ny R her, og en ny i-verdi der, og returnerer ut. Og fortsatt er vi på slutten, så går vi rundt her, og leter herfra, men da har vi kommet utenfor stringen, returnerer 999 og stopper. Men som sagt, det her er nøyaktig det måten man bygger opp journalsystem i primærhelsetjenesten og på sykehus. En metode som vi fant ut tilbake på 70-tallet. For da kan legen skrive helt fritt, og så skriver han det kolon, så flytter vi det til diagnosebildet, skriver videre R-kolon, flytter det til reseptene, for da får han journal der og så resepter der, diagnoser der for alt, så det er alltid et funksjon. Yes, da fortsetter vi litt i morgen. Jeg skal kjøre det her litt i morgen nå, så vi kan se litt på det her. Den av Bare et kort litt spørsmål.